Nei, det er helt rett å fiske et menneske her, altså, jeg mener 12 000 kroner for både video og TV, men kvalitet koster, gjør ikke det også? Ja, det gjør det, ja. Nei, altså, det med gibortpris, det fungerer ikke. Ja, da, jeg legger på litt, og så gir jeg dem 10%. Jeg tror de gjennomskurer, ja. Så har jeg lurt for å begynne å grine, da. Så jeg la hår i stedet, ja. Lei heller hos Thorn. Tilbud på Philips 25-tommer tekst-TV og videospiller. TV-bord, videohylle og 6 videokassetter følger med uten tillegg i prisen. Ness Fargehandel. Fargesenteret på Løkkeveien. Nå med ny parkeringsplass. Eneforhandler av Bergen Malingsfabrikk i Rogaland. Kvalitetsmaling til hyggelige priser. Fører alle kjente merker i maling, tapet, tepper, gardiner og belegg. Egen håndverksavdeling. Malerarbeid, gulvarbeid. Faglig betjening i alle avdelinger. Ness Fargehandel. Fargesenteret på Løkkeveien. Nå med ny parkeringsplass. Stavanger Akvarieforretning. Kongsteinsgaten 4. Zoosenteret på Nytorget. Stavanger Akvarieforretning, Kongsteinsgaten 4, Zoosenteret på Nytorget. Alt til hund, katt, fugl, fisk, hest og smådyr. Besøk også vår avdeling Tropehuset i Kvadrat. JH Catering Finnestad AS i Pedersgaten 20 dekker deres behov for selskapsmat, koldbord, grillmat, smørbrød, cocktails og lignende, messer, firmaarrangementer, båtturer, bryllup og så videre og så videre. JH Catering Finnestad AS. Ring oss på telefon 56 12 12 eller stikk innom i Pedersgaten 20. Vigo Elektronikk i Øvre Strandgade 79 fører datautstyr, instrumenter, oscilloskoper, komponenter og båtutstyr som ekkolodd, VHF, båtradio og navigasjonsutstyr. Elektroniske byggesett med videre. Stikk innom Vigo AS i Øvre Strandgade 79, telefon 52 83 65. Hvor langt kommer du egentlig for 120 kroner i våre dager? Hos Bruktbilutleie på Grannesletta får du leiebil i et helt døgn for kun kroner 120, inklusiv 50 km fri kjørelengde. Ring oss på telefon 65 51 76, enten du trenger personbil, stasjonsvogn, varebil eller pick-up. Bruktbilutleie på Grannesletta har åpent til klokken 22. Ring oss, telefon 65 51 76. 65 51 76.
vel. Velkommen. Jeg begynner med en sang. Det er veldig poetiske og alt det der. Thank you.
som ikke er på plata. Den heter Kom deg hjem. Kom igjen. Tusen takk, det var snilt. Snilt klamt og hylt. Jeg synes det var en kanonbra sang. Den går ganske raskt. Og den handler om... Ja, pisse. Men da synes jeg på den sangen sitter fast opp på, så vi ikke dør. Kom igjen. Kom igjen. Hold it.
Jeg er så stressa nå. Ta meg en litt rolig sang. Den heter... Ikke akkurat det. Den heter... Hva var den heter, ja? Hvordan er det etter det? Den er bra. Sånn er det. Thank you.
Hold den kjul. Takk skal du ha. Nå skal vi spille en sang. Ja, den bra. Den sangen heter Ringe etter taxi. Den heller ikke om flater, men den har vi spilt mange ganger ute. Skam på! Dagen er på. Okidok. Ta dagen er på, folkens. Men det smager jævlig, så jeg smyr det ut. Jeg
jeg vasker meg litt med smureklipp. Jeg går ut på badet og pusser tenn, men jeg har jo faen til kontrollen. Jeg går ut på badet igjen, jeg er opp. Jeg er så faen på at jeg står opp, ganger jeg på. Skal det være god regn og lukk, ganger jeg på. Skal det være god regn og lukk. Telefonen ringer, men jeg gidder ikke ta. Jeg er så syk, jeg føler meg så faen. Jeg må komme meg ut, jeg må komme meg opp. Jeg tror jeg har spist noen fluesopp. Jeg har vondt i magen og jeg fikk en lår. Jeg legger meg ned og venter på i mor. Skal det være god regn og lort dagen derfor. Tusen hjertelig takk. Ja, vi spiller noen konsert nå. For den sangen som er på plata. Den er jævlig bra. Og den sangen heter Ser show i det. Ser show i det!
kan spille en... Bare få igjen pusten litt, en tro. Ok. Snilt, altså. Det var rett og slett snilt. Nå skal man faktisk ta en sang. Og, hvis noen lurer på det, så har jeg lyst til det som står på sangen. Ja. Vi skal ta en jævlig kul sang. Så ikke på plater, som ble lagt lenge før plater, faktisk. Og den er skambar, den heter Jeg er lei. Kom igjen, Moby. Nei, Tom. Kom igjen, Tom. Come on, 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 come on
Hadde dere visst hvor stresset det var, så hadde dere aldri begynt å gå på alle ting. Og så tar jeg... Pustesangen på blad. Hallo. Pustesangen på blad, da skal dere ikke det. Men jeg husker det. Ja! Det er røyken min. Kom igjen. Sit down here with my egg in it.
Bare venta bitte, bitte litt. Uff. Nå skal vi ta... Det ser ut som vi skal ta en bitte, bitte liten pause, men ikke gå vekk. Det kommer øyeblikk igjen. Jeg setter meg bare ned her. Og så drøyer han litt og slesker litt. Nå har det blitt tukket bilder også. Faen altså. Nei, ikke det. Det er hemmelig, så det får ikke dere høre. Var det bra det? Var det det? Ok. Den sangen er heller ikke på plate. Men denne sangen her, den har vi spilt en del ganger før ute, og den liker dere jævlig godt, for den er jævlig hard og sånn jævlig, altså. Det er noen personer med en viss religiøs overbevisning her, så kan de jo bare stappe bomull i ørene, eller liksom finne på et eller annet å stappe i ørene, eller liksom. Eller de trenger jo ikke det, men liksom, ja. Det er en sånn litt dommedag, faktisk. You're too busy, don't be like, you're too busy.
Tusen takk. La puste litt først. Jeg setter meg bare her i meg, så synger du gammel mann må be deg, right? Dette er mektig å bli med på, altså. Dette her ble litt for dumt. Synes ikke dere også det? Nei. Så må jeg slett det bare gi faen i resten som bare spiller sånn musikk resten av kvelden. Nei. Nei, det egentlig ikke faktisk. For jeg faktisk så liker ikke jeg så jævla godt sånn musikk. Faktisk. Som dere ser nå, så er Tom kommet tilbake til gjengen her. En applaus til Tom her, hæ? Nå står det en... Ta den, Vensle. Siden det var så mange som skrek på den, så skal vi heller ta den. Det er bra!
han ikke til å stå. Jeg får det ikke til å gå før du kommer hjem. Kanskje ta meg en tur, kanskje ta meg en lur før jeg ser deg igjen. Jeg ligger bare her uten at jeg ser hva det er som skjer. Det er deg jeg vil ha. Vær så snill og si ja. Jeg får det ikke til, jeg prøver igjen. Klokka blir fem, men det er ikke lett. Jeg begynner å bli svett. Det kan ikke være, og jeg vet ikke så galt. Du har jo reist vekk. Langt fra England. For det viser, jeg ser ingenting. Vi har ikke så mange sanger igjen. Det har vært et par. Men... Jeg er nødt, bare nødt til å ha meg en bitteliten jukselapp denne gang for denne sangen, så den er helt ny, ok? Sånn. Den er jo ikke så jævlig liten da, men. Den sangen heter, jeg greier ikke. Så, hva er det noen skal gjøre? Ja, nå skal vi ta en sang som heter meg og deg. Den er helt ny, ja. Helt ny, ja. Nå har jeg spilt den en gang før, faktisk. Kom igjen, meg og deg! De sier at jeg ikke har tatt tid. De tar
men aldrig får det ikke til. Jeg prøver så godt jeg kan, men jeg bryter i det. Jeg skal høre på hva de sier. Jeg vil bestemme over meg. Og jeg tror det er til å vise hva du virker ikke. Kom igjen! Nei, går det! Det vet jeg ingenting om! Jeg må jo finne ut hvor denne veien fører hen. Det er jo mange av de som sitter der i bunnen der. Men jeg har jo ikke en sjans til å vise hva vi kan. Gjør meg ikke det, så kommer jeg så ikke fram. Nei, meg og deg! Det vet jeg ingenting om! Nei, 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 meg og deg! Kom på neste plada. Neste plada kommer. Nei, jeg er ikke helt. Må ikke helt bestemt oss ennå. Må ikke helt bestemt oss ennå. Moppy! Slå en C! Det var en C. Okay. Okay. Na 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 Let's go.
Slutta akkurat som begynte. Vi faen I det. Men vi liten vri denne gangen, det at dere digger litt sånn arbeid. Nei. Nå blir det sånn, alle står sånn. Let's go.
Vil dere høre da? Vil dere være gammel mann? Røyke! Røyke! Ja, det var kul. Dette fisk et menneske her, altså jeg mener 12.000 kroner for både video og TV, men kvalitet koster, gjør ikke det alt? Ja, det gjør det, ja. Nei, altså det med gibordpris, det fungerer ikke. Ja da, jeg legger på litt og sier dem 10%. Jeg tror de gjennomskurer, så jeg lurt for å begynne å grine da. Så jeg la hår i stedet, ja. Lei heller hos Thorn. Tilbud på Philips 25 tommer tekst-TV og videospiller. TV-bord, videohylle og 6 videokassetter følger med uten tillegg i prisen. Ness Fargehandel. Fargesenteret på Løkkeveien. Nå med ny parkeringsplass. Eneforhandler av Bergen Malingsfabrikk i Rogaland.
Kvalitetsmaling til hyggelige priser fører alle kjente merker i maling, tapet, tepper, gardiner og belegg. Egen håndverksavdeling, malerarbeid, gulvarbeid, faglig betjening i alle avdelinger. Ness Fargehandel, fargesenteret på Løkkeveien, nå med ny parkeringsplass. Vigo elektronikk i Øvre Strandgade 79 fører datautstyr, instrumenter, oscilloskoper, komponenter og båtutstyr som ekkolodd, VHF, båtradio og navigasjonsutstyr. Elektroniske byggesett med videre. Stikk innom Vigo AS i Øvre Strandgade 79, telefon 52 83 65. Hvor langt kommer du egentlig for 120 kroner i våre dager? Hos bruktbilutleie på Grannesletta får du leiebil i et helt døgn for kun kroner 120, inklusiv 50 km fri kjørelengde. Ring oss på telefon 65 51 76. Enten du trenger personbil, stasjonsvogn, varebil eller pickup. Bruktbilutleie på Grannesletta har åpent til klokken 22. Ring oss telefon 65 51 76. 65 51 76. JH Catering Finnestad AS i Pedersgaten 20 dekker deres behov for selskapsmat, kruttbord, grillmat, smørbrød, cocktails og lignende, messer, firmaarrangementer, båtturer, bryllup og så videre og så videre. JH Catering Finnestad AS. Ring oss på telefon 56 12 12 eller stikk innom i Pedersgaten 20. Stavanger Akvarieforretning, Kongsteinsgaten 4, Zoo-senteret på Nytorget. Stavanger Akvarieforretning, Kongsteinsgaten 4, Zoo-senteret på Nytorget. Alt til hund, katt, fugl, fisk, hest og smådyr. Besøk også vår avdeling Tropehuset i Kvadrat. Something's moving in the shade, and there's the kind of sound that dead people make. And in the window, oh, there's a shadow crawling in. And every night it's everything all over again. I'm just afraid that tonight it's not the same. Break.
now. Oh, you mighty, please get big headed. Reality is at stake now. I'm tired, but I can't go to sleep. I close my eyes and there's something touching my feet. And there's a cold wind trying to blow out the light. I can't close my eyes, I gotta be ready to fight. I'm so afraid that one day they call my name. Now.